Hei, velkommen til Brettspill med Takras. Jeg er Takras, og jeg har en videoserie hvor jeg tar for meg brettspill og kortspill som du sikkert ikke har hørt om, men som har lyst til å introdusere. Det spillet bak her, det er et av de mer kjente spill. Det er litt mer synonymt med Monopol, Jazzy og Ludo, for dette her er et av de spillene som virkelig slo an. Så, har du litt V for Sau, eller? Ok, funker bare på engelsk. Ja. Velkommen til Catan. Denne fantasifulle øya består av masse ressurser, og det er helt ledig for alle sammen å være kommet dit for å ta ressursene og bygge seg ut og bli store. Så dette her var den engelske utgaven av Catan. Den norske utgaven har mye finere brikker, dette er sånne små trehus. Den norske utgaven har plastikfigurer med skikkelige former, og veiene er også plastikk. Det er mye, mye bedre på norsk. Men uansett, det samme spill. Dette er altså Settlers of Catan. Sånn. Spillet er veldig enkelt. Du har visse ressurser på kort, visse kort på hånd som er ressurser der. Du har ved, du har sau og du har korn. Og så har du leire og så har du stein, eller malm. Det du skal gjøre da, på din tur, det er å ta disse to terningene. Telle de. Fire. Og se på kartet her da. Så ser du masse tall. Det er masse veier og masse hus. Men alle tallene her, det er da den ressursen som blir tilgjengelig når du triller terningen. Så fire, da ser du hvor som helst. Det er to fire tall her, der og der. Alle hus og byer som ligger inntil fire får da den type ressurser. Så her er det sau til blå spiller. Og her så er det skog til oransje spiller. Så enkelt er det. Og det, på den måten her så skaffer du ressurser, og så skal du bygge mer. Det er selvfølgelig litt tilfeldig hva som får av ressurser, men spillet åpner for å bytte med varer. Jeg kan for eksempel si at jeg har korn. Jeg har faktisk to korn. Er det noen som har en V til meg? Du kan få to korn fra en V, eller du kan få en sau og korn for V. Noen som har det? Eller, ja, du kan bytte akkurat som du vil. Og andre spillere kan si ja eller nei. De kan komme med mottilbud selvfølgelig. Så det er åpent for å forhandle med andre spillere. Og det er egentlig veldig kult i spillet her. Det er også en av de negative sidene, men det kommer til senere. Så spillet har noen enkle regler i forhold til det. For å bygge en vei så trenger du disse ressursene. De er avbildet, så det er veldig lett å se på kortene dine hva du har. Du har korn, det er der og der og der. Så hvis du har lyst til å bygge en vei, så bygger du det. Men bare gi fra deg en leire og ved, så bygger du en sånn her vei. Hvis du har lyst til å bygge hus, ja, da bygger du hus, men det koster selvfølgelig. Koster det en leire, en ved, en korn og sau. Og så, den her har du altså foran deg hele tiden for å huske hva ressursene er, for det er så enkelt som det. Det er ikke logisk at du trenger to korn og tre malm for å bygge en by, er det vel? Nei, det er ikke så farlig. Det er for veldig lett og oversiktlig her. Så her er egentlig alt du trenger av regler. Så hvordan du posisjonerer deg på kartet her, det er jo veldig vesentlig på hvordan ting går videre. Og så ser du en figur her. Det er en tyv. Han står opp på tallet. Tyven kommer når tallet 7 trilles, og 7 er jo det som er mest sannsynlig for å trille. Så da flytter spilleren trill til 7, flytter han hvor som helst. Hvis det var blå spiller for eksempel, så flytter han dit, og stjeler han en ressurs fra en av de som ligger inntil her. Det er tyven. Og nå er altså 8-tallet på denne her brikken. Den er ubrukelig per nå. Reglene kommer med et forslag på hvordan du kan sette opp brettet. Og det er egentlig litt kult, for du kan sette opp brettet helt annerledes. Reglene sier at du skal ta disse her etter rekkefølge, ok, det er ikke gjort. Og så skal disse her legges ut på en viss måte. Mens i tillegg så skal disse tallene her legges ut på en viss måte. Bokstavene sier da at det skal gå en sirkel innover, og så skal du fordele det sånn jevnt utover brettet. Men du kan selvfølgelig bare legge helt tilfeldig rundt her. Flipp også med tilfeldig sånn her markører på. Sånn. Flipp alle opp igjen. Ok. Sånn. Og sånn. Og sånn. Ørkenskrikende tall på seg. Det øker altså levetiden for spillet, at du kan ha modulært brett. Så, meget bra. Ja. Det er ikke bare ressurser som er tingene her å ha. Det er også disse her seierspoengene, eller utviklingsbunker, som det heter. Dette har du flere måter å vinne på. Du kan få Year of Plenty, så har du to ressurser vilkårlig for banken. Du kan sette ut riddere som fjerner tyven. Og du kan ta monopol og stjele ressurser fra alle andre spillere, den her. Og så kan du bygge vei, og du kan få et seierspoeng som er skjult på hånd. Spillet er ferdig, skjønner du, når du får 10 poeng til slutten av spillet. Og hver by, hvis hus har hatt 1 poeng, og hver by har hatt 2 poeng. Så enkelt er det. Så bare teller du antall poeng vi har. I tillegg
så kommer den lengste veien og den største herren som du kan få å snappe opp fra andre spillere. Det er mye å tenke på i spillet her, men det er allikevel veldig ryddig, og du har alltid den her å hjelpe deg for. Så Settlers of Catan, det er et veldig fint spill, veldig tilgjengelig og veldig enkelt å lære, og det funker for hele familien. Det er litt problem da, det er at det er kun med to, nei, tre eller fire spillere. To funker dårlig, og hvis du vil ha mer spillere, så må du ha med utvidelsen som øker antallet spillere. I tillegg så finnes det jo et hav med andre utvidelser på det spillet her. Du har da altså typ by- og ridderutvidelsen, du har sjøfarutvidelsen, og du har en annen samt... Det er flere utvidelser, men jeg vil ikke spille det der uten utvidelse. Fordi det er det med byttehandel på kort. Disse kortene her. Hvis folk driver å telle poeng, og teller, ser hvem som har mest poeng, så vil de nekte å bytte med den personen som kanskje vinner med å bygge en til et hus. Og så sitter du og tviholder på dine egne ressurser, for du vet at ja, det er ingen andre som får de ressursene, du vil ha det selv. Ok. Og så går runden rundt bordet, og så går det, tar det litt tid, for du må tenke litt hver gang din tur. Hvem som ligger an her nå? Jo, jeg må tenke litt her. Jeg trenger egentlig en V, men jeg har jo bare sau. Hvem skal jeg bytte med? Jeg vil ikke bytte med rød, for han leder jo, så han trenger jo ikke en sau. Sånn kan du virkelig strekke ut det spillet her. Og det er en stor ulempe, synes jeg da. Utvidelsene, de fikser på dette her, særlig byer og riddere. Der legger de til flere elementer, og det gjør at du får flere ressurser, og du får mer ting å bruke ressursene på. Det er ikke bare den lille plansjen her, men det er flere ting. En annen ting som spillet her, det er at det er veldig tilfeldig. Du triller en terning. 10. Så ser du hvem som får 10. Jo, der er 10, og en til sted er 10. Og av og til så kan det gå flere runder uten at du får en eneste ressurs, for det trilles ikke det tallet du trenger. Så disse brikkene her, de viser da sannsynligheten for at tallet trilles. Her er 6, det er ganske stor sannsynlighet for det, og 8 er også stor. 7 er størst selvfølgelig, men det flytter bare 20. Så har du det. Hvor lenge orker du å sitte der og gjøre ingenting på din tur? Du triller terningen. Ok, ferdig. Og så ser du at alle de andre gjør masse. De bygger veier og sperrer deg inne, de bygger hus og får enda mer ressurser. Og du sitter der og så, ok. Og så ser du at de bygger seg mot havna og får enda bedre byttemuligheter, og så sitter du der igjen. Ok. Men det finnes en løsning på problemet. Det ene er å få en utvidelse til det spillet her. Anbefaler sterkt, for da er det mye bedre. Det andre, det er å spille Star Trek Catan. Og det kommer i neste episode, som jeg legger ut samtidig med denne. Så jeg håper du sjekker ut Star Trek Catan i tillegg. Det er da samme spill med Star Trek, og en liten vri som gjør spillet helt unikt. Ja, kan du anbefale Catan? Absolutt. Men få med en utvidelse samtidig. Her er du kun med 3-4 spillere. Og hvis du vil ha flere spillere, så ja, vær så god, gå for det. Men jeg synes det tar alt for lang tid med 5-6 spillere, altså. Dette holder med 4 maksimalt. Særlig hvis du ikke har med noe annet enn bare utvidelsen for antall spillere. Og det mener jeg. Men ellers, tipp topp, Monopol, få det vekk, sett oss, få det inn. Mye bedre.